Kjære alle ansatte I Flytoget, jeg nå på Filippinene og ser de enorme ødeleggelsene som tyfonen har gjort. Nå hoveddelen av nødhjelpsfasen over. Norges Røde Kors har vært her helt fra starten med to feltsykehus, der vi har reddet liv hver eneste dag. Og til og med I dag var det en liten jente på 6 år som hadde en akutt blindtarmbetennelse som hadde koblet seg inn. Og det kunne gått virkelig galt hvis hun ikke hadde fått hjelp. Det blitt født 150 barn, for selv om tyfonens herjinger, så stopper ikke barn å komme til verden. Det kronisk syke, men I akuttfasen så hjalp vi veldig mange med skader fra tyfonen. Nå vi opptatt av at vi skal være med og hjelpe filippinerne til å bygge opp landet sitt igjen. Det 4 millioner som hjemløse, som har mistet alt. De trenger hjelp til nye boliger. Vi vil hjelpe dem å sikre at de får rent vann, hjelpe at de får et skikkelig helsetilbud også framover. Sånn at takket være den hjelpen dere fra Flytoget bidrar med, så vil vi kunne hjelpe filippinerne å komme I gang igjen og se mer lys på fremtiden. Så tusen, tusen takk til dere alle sammen. Jeg kan love dere at hjelpen virkelig kommer fram. Hallo?